neste gunnast vi skal få den andre av Romanias to, Florentina Botaro, med grunnlag 980. Og før henne har vi hatt Cornelia Kunze for DDR som kom på 1975. Florentina her 17 år gammel, og det musikk av Brahms. Hun har valgt seg her, og en ikke helt i verdens toppskikt, men en veldig stø gymnast som fikk åttende plass i firekampen i dette EM. Best av de to rumenske gymnastene i dette EM, og i VM i fjor var hun nummer 7 i firekampen. Og en fjerde og to femteplasser i enkelt apparat. Solid og jamn altså, Florentina Botaro. Musikk av Brahms. Ja, hun ser glad ut, har utført programmet sitt tilfredsstillende bra. Men vi ser vel kanskje skillnaden mellom ei Florentina Botaro og de aller beste bulgarske og sovjetiske. Botaro har en perfekt kroppsteknikk. Hun har nydelige sprang, og en nydelig balanse viser her i repetisjonen. Så kroppsteknikken er fullt på høyde med de beste, men det mangler noe på koreografien i programmet. Hun fikk 9,90, totalt 19,70 poeng på Florentina Botaro fra Romania.